Sånn, på denne videoen her skal jeg nå legge inn en tekst her. Da har jeg liggende også et Word-dokument ved siden av der teksten ligger. Og der kan jeg nå gå inn på Word-dokumentet og trykke Command A, Command C, eller du kan gå inn her og markere det. Så går jeg inn her, redigere tekst. Sånn. Eller det jeg gjør her, det er å markere med musa, legger den og drar over, høyreklikker, lim inn. Nå har jeg fått inn teksten. Sånn, så tar jeg igjen og markerer den på denne måten her. Nå har den feil font, så da går jeg inn på fontet her, så går jeg øverst. Her har jeg liggende da Klesant, og disse der, denne her er for vanlig tekst. Nuito, den er for overskrifter og litt større tekst. Her er det, vi kan ta den med bold, da blir den litt mer sånn. Så her har vi da størrelsen, så vi kan dra bort. Vi kan også markere her og legge inn hvis vi for eksempel vil ha 20, så skriver vi det på den måten her. Så der har vi teksten, og den er litt for stor da, men så vi kan markere her igjen og skrive inn 18 på den måten der. Og her kan vi også da gå ned, for eksempel ta tegneavstand, tilpass, slik at du får mer luft mellom. Så 1,2 er det som vi har brukt mest da her. På den måten her og sånn. Og her har du da også farge. Så hvis den skal være i svart eller i blått, på den måten her har vi fargepaletten. Vi gjør sånn, trykker X der. På den måten her, så her kan vi også legge inn bakgrunnsfarge på den, sånn som det her. Men det er ikke noe særlig. Sånn, på den måten sånn. Her kan vi også legge inn link på den. Vi kan understreke, da kursiv og bold, men det er jo bold fra før, så det er jo ingen vits i. Så slik er det da med den teksten, så der har vi den klar.